Min mor så at jeg drev og slo hjul ut på fotballbanen. Og tenkte at vi sender han til noen turngreier. Fordi det passer sikkert bra. Ble hekta, og så derfor ble jeg sendt til Holmen. Rekrutt for meg, det var... Da var jo alt det her nytt og spennende. Så da var det bare det å få lov til å være med i konkurranse var jo kjempegøy. Bare prøve å vise seg frem fra sin beste side. Det gikk jo så som så i første gangene, men motet, det var helt oppe allikevel. Da jeg ble en 14-15-16, så begynte jeg å blomstre litt. Fikk litt mer kraft i armer og ben og kom litt høyere i lufta og sånne ting. Så da var det først da det begynte å bli ordentlig gøy. Altså, jeg begynte jo hos Ola i 2017. Det kom det, så var det egentlig eget parti på 04-05. Både gutter og jenter da. Og det var noe da jeg slo de sammen. Det var da måtte vi klarte å få til guttetropp da. Så det var egentlig sånn det startet. Jeg hadde jo ikke noe egentlig særlig ambisjon fra start. Noen hadde turnet siden de var små. Noen hadde turnet bare et par år. Så det var veldig varierende. Men det har aldri måtte vært en type satsning da, for de guttene. Det var bare for fun. Det var sånn veldig bredde perspektiv da. I starten så var det bare, som sagt, fokus på å ha det gøy. Og så begynte de å ville litt mer. Og så fikk de frittstående, og på en måte fikk bygd seg opp der. Og så var det da de begynte da, å jobbe med det. Så egentlig det siste halvåret de har egentlig blomstret. Og gjort seg litt mer synlig da. Scenen har egentlig bare låget dette med å... For jeg har fokusert veldig mye på å skape et godt miljø blant grupper, spesielt gutterne. Og selvfølgelig jentene, men gutterne. Og måtte få de til å ha det veldig gøy med hverandre. Glede seg å komme til trening. Gutterstemning, basically. Gutterstemning. Og så måtte jeg fått de til å få en felles mål da, så vi kan jobbe imot. Og det funker. Veldig kjekt å se. Ja, etter litt sånn prøv og feil i EM året før. Ja! Fant vi ut at det hoppet der skal ikke gjøres på trening. Det er et sånn såkalt 0,5 hopp. Det kommer en gang innimellom. Så måten jeg kom frem til å bygge det opp på var å gjøre en kropert full flaff og en trippelstrakkal på trening. Og hvis innhoppet og sats stemte i første omgang trampett i konkurransen, så skulle jeg gå for det. Og det gikk jo bra denne gangen. Full hopp, solid. Og full hopp, strakk! Aldri blitt landet før i en offisiell konkurranse, noen gang. Alt gikk så fort. Etter jeg hadde landet, slang jo en hånd opp i været, feiret, ikke sant? Men jeg trodde jeg hadde gjort en skru for lite. Så det var liksom, da jeg løp opp igjen, tenkte jeg bare, det her var fett. Jeg sto endelig det hoppet, trepp på det i to år, liksom, det dripper av. Men gjorde jeg det hoppet? Nordisk 2019. Da vi får siste karakteren vår i trampet. Historien. Ikke Oslo, men Norge i nordisk mesterskap for senior i herreklassen. Mikkel ser fryktelig nervøs ut. Drar seg i håret her. Det er ingen som forventer et gull her fra Oslo. Vi ønsker oss en medalje for første gang. Kan det bli sølv da? Kan vi slå bronse? Ja, kan de plutselig klare sølv nå? Vi har tenkt på bronse, kan de plutselig klare sølv? Ja. Vi vinner! Oslo tar gullet! Det er ikke mulig. Det er jo helt sykt! Det er helt sykt! Vi har jo ikke tenkt på gull i det hele tatt. Vi skulle ha en medalje, og så bare kommer de og slenger et gullmedalje i trynet på oss. Det er helt sykt!